Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. Kamerakuren en bok som full av øvelser som hele tiden vever mellom utviklingen av faglig nivå som fotograf og av deg som menneske. Den skrevet av Torkel Færø, en allmennlege, fotograf og fotokursholder. Og i dag vi heldige til å ha han med hos oss for å snakke om livsmestring, fotografi og mental helse. Velkommen, Torkel. Takk skal du ha. Veldig hyggelig å komme hit. Boken tilbyr jo 55 øvelser som vil gjøre deg til en bedre fotograf, men det vil også oppnå en mestringsfølelse i livet generelt. Hvor viktig vil du si den mestringsfølelsen for ditt eget selvbilde? Det å mestre jo helt essensielt for å føle seg vel og trives med livet sitt. Og det ser jeg jo gjennom jobben som lege, så ser jeg at det mange som sliter med det, at mye av det vi kan kalle psykiske plager egentlig bunner i manglende livsmestring, da. Og at de sliter med det. Og jeg så etter hvert på fotokurs at det de samme rådene jeg gir til fotografer for å ta bedre bilder, som jeg gir til pasienter for å få bedre liv. Og dermed så tenkte jeg at det mulig å trene på livsmestring, altså kan man fotografere seg til livsmestring på en måte, og kan pasientene ha nytte av det? Kan det være en konkret måte å lære seg noe som litt uangripelig og abstrakt, da, som hvordan du lever bedre? Og da fant jeg at det går an. Det som man kan si, det lett å si, det vanskelig å gjøre, det jo mange som sier, men det å fotografere det blir en slags mellomting, da. Så du kan trene på noe som vanskelig å sette ut i livet, kan du trene på i mindre doser gjennom å fotografere det, da. Det kan gå på sånt som å øve seg på å ikke være perfeksjonist. Det kan øve seg på å tøye tålmodigheten sin. Og generelt det å være til stede og bli handlekraftig, da. Noe som bakgrunnen for at du kan ta bilder. Du trenger tilstedeværelse og handlekraft for å ta gode bilder, og det trenger du for alle livsvalg ellers, da. Mm. Og det blir jo også en form for å kunne uttrykke seg selv også. Ja, for at det som mange sliter med, at det blir så mye inntrykk. Og mange av de som sliter i våre dager, som vi leser om i avisen, jo det vi kan kalle høysensitive, som føler at inntrykkene på en måte bare kommer imot dem, og de har ikke noe forsvarsverk. Og der kan du si at kamera en type forsvarsverk. Du tar inntrykkene imot med kamera, og du lager et uttrykk av det. Og det opplever jeg at mange, spesielt da høysensitive, opplever som en terapi. Sånn at mange av de som kommer på fotokurs og sier at jeg bruker kamera som terapi, det disse høysensitive som nå sliter med mye plager rundt angst og slitenhet og slike ting. Og det noen gang, vil du si, for sent å starte med fotografering for noen? Nei, det enkelt å svare på. Det aldri. Det må ha vært etter at jeg har blitt blind eller noe. Ja. Men sånn generelt på fotokurs så har vi jo ofte deltakere over 80 år. Og det som fordelen med fotografi at det kan alle gjøre. Alle har et kamera, også på mobilen. Og stort sett i 90% av fotografering så mobilkamera like godt som noe annet. Og dermed kan du fotografere langt inn på gamlehjemmet, faktisk. Fordi at selve teknikken dreier seg om å se noe og trykke på en knapp. Det å bruke nysgjerrigheten sin for å lete etter ting, da, fange det. Så du kan si at det å fotografere tilfredsstiller nervesystemet vårt, da, på en naturlig måte. Vi laget for å gå ut og jakte og fange og samle, og for så å dele det med andre. Det det hele hjernen vår konstruert rundt. Det derfor vi som homo sapiens, som menneskeart, har overlevd og vært så gode på å tilpasse oss, at vi har vært flinke til akkurat det. Grunnen til at fotokurs og workshopper så populært, at da gjør vi det som vi lagd for. Så at folk kommer hjem fra fotokurs og har fått et stort løft, fordi at vi har drevet med de tingene som tilfredsstiller nervesystemet vårt, kan du si. Ja, og det du sier om det med å jakte etter noe, det å liksom trenge et mål å gå etter, du skriver det i boka, du sier, liksom, det et quote som du sier at vi sitter på en gullkiste og tigger. Og det den
mangel på motstanden som ikke liksom, i hverdagen, som gjør at vi blir veldig sånn passive, og livet er liksom bare helt flatt, og det må liksom gå litt opp og ned og sånne ting da. Ja. Og du får jo det med de utfordringene og det å lære noe nytt, og det å lære, ja, som du sier, få den mestringsfølelsen. Mm. Og det kommer liksom, ja, at jeg merker at liksom en følelse av lykke kommer fra å oppnå et mål, eller reise til et mål, eller ha et mål å gå etter. Mm, ja, så målet trenger ikke nødvendigvis å oppfylles, men det kan være noe å gå etter. Og, du kan si at mange opplever at livet er veldig vanskelig, er en kjempestor motstand. Da. Og det kamerakuren er egentlig å bryte ned denne store motstanden, ned i små håndterbare motstander. Sånn at du vokser deg sterkere gjennom å håndtere disse, så blir du sterkere. Så det er den du blir, selv om målet er å ta bedre bilder, så er det den du blir gjennom å ha lært deg det, som er den riktige belønningen, da, kan du si. Den du utvikler deg til å bli. Og det å ta et godt bilde er en vanskelighet i miniatyr. Og måten du løser den vanskeligheten på, er måten du løser selv de største vanskeligheter, da. Og dermed kan du trene på det å møte og akseptere og takle vanskeligheter gjennom det å takle de enkelte fotooppgavene i boka. Men å ta det steg for steg, som du sier, det er liksom... Litt av gangen. Ja. Det er litt sånn rart å tenke på. Jeg tenkte på den gangen at det var en som... Vet du hvem Ken Robinson er? Ja. Veldig, veldig flink. Han skrev en bok som heter The Element. Han snakker om hvordan kreative folk ble kreative. Hvordan... Han sa det morsomt at liksom sånn, du må jo tenke deg at Shakespeare var jo en gang noens elev i engelsktimen. Mm-hmm. At han begynte en gang han også. Og alle som du ser opp til og er liksom store i sitt felt, var jo nybegynner en gang de også. Absolutt, og de har stort sett vært dårlige. Så de som har kommet seg lengst og blitt best i sitt fag, er ikke de som startet med et forsprang, men det er som regel de som startet med noe ulempe og startet langt bak. Sånn at i det de nådde igjen, de som hadde fått det gratis på en måte, så var de fortsatt i farta og visste hvordan de skulle utvikle seg for å bli bedre, og nådde høyere nivåer. Sånn at stort sett de aller beste fotograferne også er jo ikke nødvendigvis utdannet fotografer. Jeg husker jeg hadde en workshop hvor jeg presenterte 50 av verdens beste fotografer, og så ble jeg spurt om å finne ut hva slags utdannelse de hadde. Og da var det 2 av de 50 som hadde fotografiutdannelse. Sånn at i fotografi er det en fordel å ikke ha kommet ut av kverna på en måte, og ha lært seg hvordan man såkalt skal fotografere. Det å finne sin egen vei er jo det som er bra i fotografi. Og fotografi er også bra for de rare. For at jo rarere bilder du tar, ikke sant, jo mer interessant er det. Der hvor du vanligvis i den norske skolen skal være normal og holde deg innenfor rammene, da, så blir rarhet og underlighet premiert i fotografi. Ja, og det er jo ofte sånn at, har i hvert fall jeg merket at kreative mennesker blir jo, er ikke ofte de som er flinkest på skolen. Ofte de som er dårlige, for de har ofte vært dårlige på det å lese. Så mange av de beste fotograferne er jo dyslektikere, for eksempel. Sånn at de har ikke likt seg så godt på skolen. Og mange av de, hvis du ser intervjuer med de som har lykkes i en kreativ bransje, så har de vært sett på som raringer gjennom skolegangen og vært litt utenfor det normale. Og det var noen som sa det i en bok, jeg husker ikke hvor det var, men de sa at det du blir mobbet av som liten, er det du blir liksom hedret for som voksen. Nettopp. Og da er jo fotografering en veldig fin plattform for å på en måte uttrykke seg og få komplimenter. Det synes jeg er bra nå, da, som ikke var før, var at si hva du vil om sosiale medier og sånne ting, men nå har du i hvert fall muligheten til å finne et samfunn, en plattform, en gruppe mennesker som tenker det samme som deg, selv om du er den eneste i landsbyen din som har den samme interessen, så kan du finne det andre steder, da. Som før så var du veldig alene på det hvis du var den eneste. Ja, så du får nettsamfunn, ikke sant? Jeg tror nok også at den forbindelse over nett også er helsebringende. Altså
det hormonet som skilles ut i kroppen når vi deler ting, heter oxytocin, og det jeg ganske sikker på, det selvfølgelig spesielt bra sånn face to face, men også det å dele ting over nett og få tilbakemeldinger vil også utløse det. Altså. Det må være grunnen til at for eksempel Facebook og sosiale medier så populært. Det jo de samme drivkreftene som i fotografi, at når du håper at du et bilde for deg der ute, så utløser det dopamin for deg ut av sofaen. I det du får til bildet, lykkes med det du hadde tenkt til, så utløses det serotonin. Og i det du deler det med andre, så utløses oksytocin. Og det de helsebringende hormonene, som de samme som skilles ut når du legger ut noe på sosiale medier og håper at noen liker det. Når noen liker det, ikke sant, så får du serotonin, og hvis noen ikke liker det, det noe ubehag, så utskilles det kortisol. Og kortisol det hormonet som du ønsker å ha minst mulig av. For det stresshormonet som gjør at blant annet immunforsvaret blir redusert, og det kan danne seg masse betennelsestilstander i kroppen. Sånn at jeg opplever at det å fotografere holder det på avstand og helsebringende i seg selv. Da. Det antidepressiv, rett og slett. Ja, det det. Altså, mange som bruker det som det, og også ikke bare antidepressivt, men også det skaper motstandskraft. Jeg tror nok jeg har en personlig en større motstandskraft gjennom å ha brynet meg på å bli en bedre fotograf og tålt motganger og oppturer. For det vanskelig å ta gode bilder i det. Det lett å ta et bilde, men det utrolig vanskelig å ta et godt bilde. Men hvordan tror du det at noen blir interessert i det de blir interessert i? Det genetisk, eller det av miljø? Det nok begge deler. Ja. Så hva folk driver med, det nok like mye genetisk som miljøet. Det kommer litt an på, for at av og til så har du veldig spesielle gener, og kanskje lever i et vanlig miljø. Da det genene som preger deg mest. Og hvis du har ganske vanlige gener og lever i et veldig spesielt miljø, så blir det kanskje miljøet som preger deg mest. Men sånn generelt da, så jo vi menneskehjernen lagd for å løse vanskeligheter. Så vi fungerer best når vi sammen løser en vanskelighet. Da. Og hvis ikke du har noen vanskelighet i livet ditt, da, så kan det lønne seg å sette en vanskelighet foran deg og jobbe med. Er det, ja, som går tilbake til at man sitter på en gullkiste og tigger, men at det mye sin, ja, jeg har jo skjønt at Norge er et av de landene med veldig mye depresjon, men allikevel så vi en av de som skal være lykkeligst i verden. Ja, man skulle tro det, at når man har oppnådd det man leter etter, så blir man fornøyd, men det ikke det som tilfredsstiller oss. Det som tilfredsstiller hormonene våre og hjernen vår er å få til noe som vanskelig. Så når vi først har fått det til, så ser vi oss rundt og vet ikke helt hva vi skal gjøre for noe. Da. Ja. Det som ligger i det med å sitte på en gullkisse og tigge er at egentlig så har vi alt rundt oss, hvis vi bare legger merke til det. Men hjernen laget sånn at den overser det den vant til, og ser etter noe uvant og overraskende og negativt. Og det gjør at du kan sitte midt i et paradis på en måte og se og ha blikket festet mot noe du ikke liker. Og det kan vi trene oss på med kamera, for at da med kamera så ser du etter noe du liker. Kamera et slags nysgjerrighetsinstrument som styrer deg mot det du vil ha og bort fra det du ikke vil ha. Så det også noe av den helsebringende, tenker jeg. Ja. Og som homo sapiens så vi hovedsakelig nysgjerrige vesener. Og da dette nysgjerrighetsinstrumentet som kamera noe vi kan bruke aktivt. Kanskje en av grunnene til at man tar mye mer bilder når man på ferie eller når man ute og reiser, versus det å bare sitte på toget på vei til jobb eller noe sånne ting. Fordi det liksom det veldig allmenn. Absolutt, og da kommer det nye automatisk, ikke sant? Men hvis du sitter på toget og ser deg rundt, så ser du egentlig mye. Du kan ta en liten reise bare det du ser på toget. Problemet bare at du har ventet til det, så ikke du tenker over det. Så folk går jo rundt og sitter på trikken og på gata og går rundt i sin egen verden. Men fotografer, kanskje det viktigste ved fotografi er at du lærer deg å se og oppfatte ting også når du ikke fotograferer. Så da ser du plutselig detaljer rundt deg som gir deg noe. Da. Jeg tenker på at det å se, det visuell mat på en måte. Så at hvis hjernen ikke får noen nye synsinntrykk, så sulter den visuelt. Da.
At vi trenger å se nye ting det vi laget for. Ja, men jeg merker jo det som, ja, som en fotograf, at hvis jeg har et kamera i hånda, så blir jeg mye mer nysgjerrig på ting automatisk nesten. Hvis jeg går rundt med et kamera i hånda, så observerer jeg ting mye, mye mer da. Og det er jo, altså nå i tiden er det jo mye snakk om mindfulness og meditasjon og tilstedeværelse, og det kan være ganske strevsomt da å gjøre det. Men kamera tvinger deg til å gjøre det i seg selv. Når du får en kamera i hånda, så tvinger du deg til å være til stede, til å være observant, til å være oppmerksom. For ellers så blir bildene dårlige. Så du trener deg opp på en måte nervesystemet til å komme inn i den modusen da. Det er jo noen også som kan på en måte kalle det, noen som sier hvor viktig det er å kjede seg litt noen ganger. Og det er da du blir observant på hva du har rundt deg, fordi du er gjerne ikke opptatt på andre ting, den skal registrere bare. Er det noe som vi sliter mye mer med nå, fordi alle har på en måte hele internett, hele verden i lomma? Ja, alle er påskrudd hele tiden, og hvis du ser på hjernen vår, så er de laget for en sånn jeger-samler-tilværelse, og etter å ha jaktet og samlet, så er det å ligge og slappe utenfor hytta på en måte. Da er det å restituere seg maksimalt, noe som idrettsutøver er veldig opptatt av, restitusjon for å bli bedre. Men i hverdagene våre så går det fra vi åpner øya og til kvelden med fokus, og vi trenger egentlig å slå av bryteren, slappe av og være helt i ro. Det får du ikke til så mye med kamera, for at når du fotograferer så er du på. Sånn at men det som gjelder er å, hoppsi, når du ikke fotograferer, slappe av, være i ro, puste faktisk. Pusteteknikker er noe av det som lege da, sånn helsemessig, som kan roe deg mest ned og få nervesystemet ditt ned mot null. Det er rett og slett pusteteknikker og meditasjon. Mens fotografi er aktiverende, men det er aktiverende på en positiv måte. Ja. Sånn at når du hviler så er du i noe som heter parasympatisk modus, restitusjonsmodus i kroppen. Når du fotograferer så er du i sympatisk modus, det aktiverende systemet. Og det som leger stort sett har vært opptatt av er at dette systemet er for å hindre farer. Fight or flight or freeze snakker man om når man snakker om det sympatiske nervesystemet, som bare noe som skal hindre noe negativt. Men det er akkurat det samme systemet du bruker når du er på jakt. Da, når du ser etter noe du vil ha, så bruker du også det sympatiske nervesystemet. Og da er du ikke like, da er det ikke kapasitet der til å bry deg om det du er redd for. Og det er jo, jeg hadde jo fotokurs nå i helgen om kamerakuren, og da var det en som sa at vanligvis er jeg veldig redd for edderkopper. Men når jeg er nede i gresset her, hvor jeg vet det kan være edderkopper, og fotograferer, så glemmer jeg det. Og litt sånn er det, at når hjernen din er opptatt av det du vil ha, så er det ikke kapasitet til å være opptatt av det du ikke vil ha, i hvert fall akkurat den tiden du fotograferer. Jeg skjønner akkurat hva du mener, fordi jeg, da jeg begynte som fotograf, så jobbet jeg mye på eventer, og var mye på sånn pressevegger, og skulle liksom få oppmerksomheten til folk, da. Og måtte være veldig på, veldig sånn imøtekommende, og få folk til å smile, få store grupper til å liksom, kommunisere med dem og sånne ting. Men av natur, jeg er jo naturlig veldig introvert og litt genert, så det var en veldig stor utfordring. Men jeg merket at hvis jeg hadde kamera i hånda, så var det på en måte en sånn barriere, liten på en måte min kommunikasjon gjennom kamera da, så gikk det på en måte greit. Men med en gang jeg gikk på si samme event uten kamera, så var det, jeg skrudde på en karakter på en måte, men jeg klarte det på grunn av at jeg hadde kamera i hånda. Ikke sant? Så, og det stemmer nok godt at kamera blir en slags pass da, inn til situasjoner. Også når du er ute på reise, så kan du liksom gå inn og ta kontakt med folk når du har kamera. Noe som du ville nesten blitt sett på som rar hvis du gikk bort til dem og tråkket inn i hagen deres, eller spurte om du kunne komme inn og fotografere dem. Ja. Ikke sant? Uten kamera. Ja. Så jeg har alltid sett på som både stetoskopet og kamera som pass inn til folks liv da. En sånn adgangskort som gir deg tilgang da. Og det er fint det du nevner med introvert, fordi at kamera er på en måte de introvertes instrument. Det er hvor, for at kamera er sensitivt, det tar inn inntrykk. Og på fotokurs så vil jeg si at 80% av de som kommer på fotokurs er introverte. Introverte og høysensitive.
som da igjen nettopp de som nå i stor grad sliter i samfunnet. Da. Så her tror jeg vi kan bruke da en moderne løsning på å løse dette problemet egentlig, eller hjelpe på det i hvert fall. Det er både pluss og minus med å være det, men også pluss og minus med å være det motsatte også. Ekstroverte, ja. Mm. Så på alle fotokurs er vi veldig glad for de ekstroverte som skaper liv, og ellers så blir det jo, det er jo denne kombinasjonen som er fin da, blandingen av ekstroverte og introverte, og for eksempel i kamerakuren er jo nettopp en av oppgavene å være, gjøre deg klar over, er du introvert eller ekstrovert, og hvordan påvirker det bildene dine, og hvordan påvirker det kommunikasjonen din. Og jeg ser jo ofte at introverte kan være litt for sen i avtrekkeren, de kan være litt for beskjeden og tilbaketrukne og ikke by nok på seg selv. De kan ofte være så tilbakeholdende at ikke de gjør seg tilgjengelig for å bli likt. Mm. Og i fotografi på fotokurs, for å få tilgang til folk, så må du passe på å bli likt. Det er det som gir deg tilgang da. Og der har ekstroverte ofte en stor fordel, for de går liksom rett på med et stort smil og hei, hei, og så flott og vakker du var i dag, og dermed så er de innenfor allerede. Mens vi introverte ofte står og ser på dette her da, men dette kan vi lære oss, sånn at den oppgaven i kamerakuren går på å finne ut hvem er du i det bildet der, og hvordan kan du lære deg noen ekstroverte kvaliteter for eksempel da, som du kan ha nytte av i fotografi. Du snakket også om vår gode venn Aril, som er jo absolutt en ekstrovert person som elsker oppmerksomhet. Elsker oppmerksomhet og kan snakke i timesvis, ikke sant? Og har en stor fordel når han da er ute og fotograferer, men det som kan ofte er de ekstrovertes problem, er at de ofte går for fort videre. Så de er jo raskt inn i situasjoner, og så er de ute av situasjonen før de har fått det gode bildet. Det er jo Aril som du nevner god på, for han er jo trent på det, men det ser vi ofte at de ekstroverte går fra situasjon til situasjon uten å ha fått maksimalt ut av det. Mens de introverte kan i motsatt fall slite med at de ikke engang kommer inn i situasjonen som de skulle ha ønsket å fotografere. Men når de er i det, så tar de seg god tid da. Da blir det der. Lytter mer, har jeg forstått. Lytter mer. Mm. Jeg hadde så en Sean Tucker, en fotograf som heter, som har en YouTube-kanal, og snakket, laget en video på dette her. Og han sa det at liksom, han merket det i møter og sånne ting, at folk anerkjente at han lyttet veldig. Men fordi han var egentlig bare litt for genert til å snakke. Så han bare sånn her, ok, så lenge de snakker, så er det greit. Så fotografer er gode på å ta inn signaler generelt, ikke sant? Og dårlig på å gi ut signaler. Og det gjør at man kjenner jo knapt nok til berømte fotografer. Så hvis du skal bli skikkelig god i noe uten å bli berømt, da bør du bli fotograf. For det, altså, det antallet fotografer som den norske jevne mann kan telle, er det jo stort sett bare Morten Krogvold som er ekstrovert, ikke sant? Da, TV-programmer og så videre, men de kan ikke nevne noen andre. Men skulle de nevne forfattere, musikere, malere, hva som helst, så kan de komme opp med en 10 navn. Mm. Men fotografer, de holder seg bak kamera og anonyme. Og det er litt synd, for at de introverte har ofte mye å komme med, men scenen er på en måte opptatt av de ekstroverte. Det er sånn at kamerakuren går litt på å gi motstandskraft og freidighet til folk, da, sånn at de kommer fram med det de har inni seg. Som vi snakket om, det med å være kreativ og noe genetiske miljø og sånne ting, det er jo en viss blanding som vi sa, men jeg har inntrykk av at det er mange som tror at man ikke kan lære seg å være kreativ. Alle er kreative. Det har ikke vært en av alle de sikkert 400-500 deltakerne som vi har hatt på fotokurs, kan aldri oppleve at okay, du var faktisk ikke kreativ. Sånn, du skal kanskje drive med skruer og mutter eller et eller annet, men det har aldri skjedd. Så alle er kreative, og alle kan skape uttrykk. Og i fotografi så kan alle skape uttrykk ut fra hvem de er og hvilken visuell historie akkurat de har. For at du kan fotografere om du er rask eller sein, om du er rar eller normal, om du er utadvendt, introvert, om du er gammel, ung. Så kan du bruke din personlighet i bildene. Sånn som en utålmodig personlighet vil du for eksempel ikke klart å strikke, altså gjort en sånn type aktivitet, eller male, altså det tar for lang tid. Men fotografi så kan alle være med da.
Og det som er interessant i fotografi er at de som er veldig kreative og drømmende og flytende i personligheten sin må forholde seg til det tekniske med å fotografere og produsere et bilde. Det holder ikke bare å være langt opp i skyene og se farger. Liksom. Du må produsere et resultat. Og de som er teknisk orienterte, er flinke på teknikk og knapper og sånt nå, de må utvikle den kreative, kan du si, åndelige delen av seg. Mm. Det er liksom den kombinasjonen av kreativitet og praktisk håndtering av ting som gjør fotografi så interessant. Da. Hva vil du si er den beste måten å trene hjernen din på? Både det å være aktiv, men også det å liksom ha sånn, ja, god hjernetrim. Da. God hjernetrim er veldig viktig der, så er det rent det fysiske. Å trene og bevege seg. Vi er ikke lagd for å sitte stille. Vi er lagd for å ha et visst arbeidstrykk i blodtrykket vårt. For i de minste blodårene i hjernen og alle vitale organer, så skal en og en rød blodcelle gjennom for å avgi oksygen og næringsstoffer og ta med seg avfallsstoffer. Så det viktigste du kan gjøre for å trene hjernen best mulig er å bevege deg jevnlig hver dag. Og det er noe du kan da gjøre når du fotograferer, for da beveger du deg på en naturlig måte, ikke sant? En fin unnskyldning for å komme seg ut døra. Ja, absolutt. Og så må du sove godt altså for hjernen. Altså, du må passe på å få 8 timers søvn. Det er utrolig viktig, for det er spesielt på slutten av den søvnen at hjernen plasserer de minnene fra den dagen som har vært, og plasserer de på riktig sted i hjernen din. Så sove 8 timer, altså opp mot det. Og så er det å gjøre vanskelige ting. Prøve noe nytt, håndtere nye problemstillinger og bryne deg på det. Altså. For at i det du gjør det samme hver dag, og ikke får noen utfordringer, så står det stille. Så gå ut av komfortzonen, med andre ord. Ut av komfortzonen, altså. Og etter hvert så vil det bli komfortabelt. Ja. Jeg husker det var en bok jeg leste en gang hvor de sa det, han snakket mye om karriere da, men han sa liksom sånn, med en gang han følte han var komfortabel i jobben sin, så fikk han seg en ny jobb. Da er du på tynn is. Ja. Så gikk han videre. Ja. Hele tiden. Ja. I 7 år så gjorde han det, og så til slutt så var han en topprodusent han var sånn Hollywood-produsent da, som skrev en bok om det. Det sier jo David Bowie også, at du selvfølgelig er på trygg grunn, så er du på feil sted i karrieren. Du skal være usikker, og du skal tåle å tvile, da. Og du skal gjøre ting selv om du er usikker, for at det å være usikker er noe som holder mange tilbake fra å gjøre det de vil. Og det er jo en av oppgavene i kamerakuren, at du trenger ikke å vente til du er sikker. Du gjør det bare nå. Der kommer jo det motsatte av det, er jo det der imposter syndrome, som har blitt snakket om veldig mye. De siste årene i hvert fall, jeg har merket det da. Ja. Hvor det er folk som genuint tror at de aner ikke hva de driver med, og de bare venter på at noen skal ta dem. Det er jo på grunn av litt det, kan jeg se for meg, at du skal... Det er veldig vanlig hos de folkene som konstant pusher seg selv fremover, da. Og så kommer det til et punkt hvor de bare, ja, men jeg aner jo ikke hva jeg driver med sånn egentlig, men du bare faker det litt, men du gjør. De tror at de andre er bedre. Ja, det er litt det også. Men vi har nok også innebygd å holde tilbake, da. For at sånn tradisjonelt sett fra jegersamletiden, altså janteloven er ikke noe som ble oppfunnet i vårt århundre, den følger helt fra jegersamletiden tusener av år tilbake, så du skulle ikke stikke deg ut. Nei. De som stakk seg ut og ble for tøff i trynet, på en måte, i disse stammene, de ble tatt med en gang, for det var farlig for overlevelsen til stammen. Så vi har et eller annet i oss at ikke vi tør å trå helt ut på en måte, og være ar i ben på en måte. Sånn at vi holder tilbake og tror at ikke vi er gode nok, og det tror jeg er en eller annen medfødt greie. Ja, jeg ser for meg at det er det veldig mange av oss. Vi hadde en regissør innom her som Emilie Beck heter hun, og hun sa at hun søkte på veldig mange jobber hun visste hun ikke var 100% kvalifisert for, men hun søkte allikevel. Forstår sånn at det er veldig mange som ikke gjør det. At de ser liksom kravene som skal kreves av dem for jobben, og så er det ett de ikke oppfyller, og så bare, nei, men jeg er sikkert ikke
Ja, du må gjøre det selv om du egentlig ikke tør. Det egentlig nøkkelen, og det blir du kastet ut I å fotografere fremmede folk, for eksempel. Så på fotokurs, for eksempel, nå skal vi ha I Montenegro, vi skal ha I Italia, vi skal ha I Georgia, og da møter du ukjente mennesker, og det ofte I overkant av hva man tør å gjøre, da, å nærme seg folk med kamera, ta bilder av dem og så videre. Og da trener du deg på å gjøre noe skummelt. Og du blir mer motivert, ikke sant? Siden du på et kurs, du vet du skal vise bilder, så tør du å gjøre det du vanligvis ikke tør. Da. Ja. Men du ser også at de andre rundt deg gjør det samme. At liksom, du ikke alene om å gjøre det, på en måte. Så det hjelper litt det også, kan jeg si. Ja, sånn at det som hjelper på fotokurs at du vet at nå det 10-12 andre ute som gjør sitt beste. Og det presset alltid nok for å prestere. Så på fotokurs så presser vi aldri folk og liksom, nå må du stå på sånt, for det gjør folk av seg selv. For de vet at det 10-12 andre som ute og fotograferer nå, så det holder det. Det gjelder å ikke bli overspent. Og det fellesskapet også som blir skapt på disse kursene, også veldig viktig, kan jeg se for meg, at det viktig med at det en gruppedynamikk. Det gruppedynamikk, at fotografer trives veldig sammen, for at fotografer ofte individualister, og gjør sin egen greie, og når de da møter folk som tenker likt og opptatt det samme, så blir jo selv de mest introverte, kan jeg si, som de ekstroverte, og har det veldig gøy sammen. Da. Så fotografer en blanding av sensitive, handlekraftige folk som det moro å være rundt. Da. Mm. Ja, det kjempemoro å være. Mange raringer, og det kjempegøy. Absolutt. Jeg synes det bare trivelig. Du snakker også litt I boka om det at alle fotografer ser jo på en måte kunst på forskjellige måter, at de liksom ser forskjellige motiver, og de har på en måte sine inntrykk og ting de synes interessant, som kanskje andre personer ikke synes like interessant. Hvorfor tror du det sånn? Det veldig individuelt, som du sier. Alle har sin individuelle bildehistorie, og hjernen vår sånn at den lager opplevelser I bilder. Hvis du for eksempel tenker på din gamle lærer fra barneskolen, så har du et slags bilde av han. Hvis det en eller annen episode du husker, så det bildet av den situasjonen som sitter igjen. Så hjernen vår vant til å tenke I bilder, og det du har opplevd I bilder preger hvilke bilder du ser etter, og hvilke bilder du tar. Derfor vil det på enhver fotokurs, selv om vi på samme plassen, være stor variasjon I hva folk responderer på, da. Avhengig av den visuelle historien de har, og noen kan være mer opptatt av farger, for eksempel. Det oftere damer flinkere på fargefotografi enn menn. Men uansett så vil det du har lagret av visuell historie vil påvirke hva hjernen din retter blikket mot. Og det noe av det som jeg synes spesielt interessant, at I stedet for og det å slippe folk fri som fotokurslærer, så det viktig for meg å både å veilede til en viss grad, men kanskje enda viktigere å ikke stå I veien for folk. Sånn at jeg må passe på at folk kommer fram med sitt uttrykk som de har funnet selv, og så kan jeg på en måte dytte litt det her og der for å se om det kan hjelpe. Men fremfor alt komme meg unna veien, sånn at ikke det ikke liksom 12 stykker som fotograferer, sånn som jeg synes best å fotografere. Ja. Så derfor har vi et... Når vi har bildgjennomganger, så ikke sant at jeg forteller dem dette og dette et godt bilde, og dette dårlig, og på grunn av det og det. Vi går sammen gjennom bildene, og alle har sin stemme når det gjelder å vurdere bildene. Og det tror jeg gir et bedre reelt resultat av hvordan bildene oppleves I verden. Da. Og du trenger andre til å se bildene, for at hvis du kan ikke bare stole på egne vurderinger. Du trenger andre til å se hva som dine styrker og svakheter. Det ofte mye lettere å se for andre som ikke har investert like mye I bildene, og som ikke har den opplevelsen bak bildene med seg inn I vurderingen. Derfor det utrolig viktig å få andre til å se bildene, og se dine bilder fra andres synsvinkler. Da. En ting du også skrev om var definisjonen folk har om flaks. Og du skrev at liksom flaks lik forberedelse pluss mulighet. Og da var det liksom sånn at de som har uflaks på en måte leter ikke etter muligheter for å få til det de gjerne vil. Bare forklare litt mer om det du mente der. Flaks jo et vanlig ord som man bruker I dagliglivet når man har fått til noe man
vil ikke han lykkes med nå. Og i fotografi så kan det ofte hende at folk kommer i dag, hadde jeg flaks som fikk det bildet, men det har jeg aldri opplevd, at folk liksom har vært på bærtur hele veien, og så plutselig så satt bildet, det skjer aldri. Sånn at når du da går inn og ser, ja, var dette flaks, så ser du at nei, de lå i forkant, de hadde observert situasjonen, de var klar med kamera, og tok bildet det kom. Og det å fotografere er jo bare en modell på å gripe muligheter. Sånn at for å gripe en mulighet, så må du jo være oppmerksom på at den kommer, og så må du ta muligheten når den er der. Og det er det som er flaks. Uflaks er stort sett folk som er uforberedt, og når muligheten kommer, så er det for sen i avtrekkeren til å gripe den, og så er det den andre som tar muligheten. Sånn at bortsett fra på en måte lotto og slikt nå, så er det mulig at det finnes flaks, men i livet og ellers så er det stort sett forberedelse eller manglende forberedelse som avgjør om du har flaks eller uflaks. Det er jo klart at du kan gå under en takrenn og så akkurat da detter et takras, måte. Men stort sett så har det sammenheng. Det er litt det du snakket om, å gå tilbake til det med det å være, det å ha motstand i livet generelt, vil jo da forberede deg til, på en ordentlig måte, til de mulighetene som oppstår gjennom livet. Men hvis du ikke har motstand i det hele tatt, så er du ikke på en måte forberedt. Absolutt, og det ser jeg jo på mange nå som går inn, ungdommen og unge voksne, er at de mangler motstandskraft. Mm. Sånn at de velmente foreldrene har prøvd å gjøre livet så lett og behagelig og motstandsfritt for dem, smertefritt, sånn at når de kommer og møter motstand, så har de ikke noe verktøy. Så det er liksom som å vente med å lære seg engelsk til det blir 25, da klarer du ikke så godt i den alderen. Så at det som gjelder er å trene på å gi barn og ungdom og alt små doser med motstand som gjør det mer motstandsdyktige. Det er bare en måte å bli motstandsdyktig på, det er å ha møtt motstand og taklet det. Da. Så det er utrolig viktig for å skape god psykisk helse, altså motstandskraft, akseptere motstand. Mange av de pasientene som er dårligst er jo de som ikke aksepterer motstand og bare irriterer seg over det. Men hvis du skal leve et godt liv, så må du si at ja, takk for den motstanden, den skal jeg håndtere. Ja. Avslutningsvis så har vi har en spalte som heter sånn, ukens anbefalinger. Men jeg så at du har veldig mange bokanbefalinger i boka di. Hvis vi skulle tatt ut tre av dem som folk burde lese, klarer du å velge tre stykker? Det skal jeg klare. Jeg liker veldig godt dette med søvn. Så jeg ville, Hvorfor vi sover er en bok som kan være veldig praktisk nyttig der. Jeg liker en bok til Wayne Dyer som heter Ingen flere unnskyldninger. Den er bra. Og hvis du skal ha en virkelig sånn god bok, så er det Mastery med Robert Greene, som er kjernen av livsmestring. Mm. Tusen takk for at du tok deg tid til å komme hit. Og veldig interessant perspektiv på fotografering. Det er som du sier, det er veldig mange tanker man har, men du klarer liksom å putte ord på det og forklare hvorfor det er sånn. Og det er veldig, veldig fascinerende. Så vi setter virkelig pris på at du kom hit, og ta gjerne det alle sammen og plukke opp kamerakulen og gjør noen av øvelsene, og så håper jeg noen av lytterne tar og sjekker ut workshopsene du har. Tusen takk for det. Så hyggelig å komme og forklare om det som er så opptatt av. Ja, takk skal du ha. Da ses vi neste uke.